Ja, ja nå forsvant det helt. Ja. Og scoren er feil. Så nå, nå er vi kanskje litt fucked. Jo, vi husker det, vi husker det. Ja. Vi kan sikkert spørre etter litt hjelp. Ja. Fikser det mellom denne og finalen. Ja, Tom Ruin med sin Nikali. Ja. Toppen Nikali. Ja, Pikachu henter hjelp. Ja. Jeg spør etter hjelp for å få scoren fikset. Ok, ja. Nikali mot Ken. Jeg tror Ken blir sett på som en av de beste guttene jeg spiller. Det burde være vanskelig matchup fra matchupsiden, men Tom har spilt dette spillet ganske mye mer enn det Tom Ruin har spilt dette mye mer enn det Sjuk har gjort. Så jeg vil anta at senioriteten av det å ha spilt det lenge overgår det og det matchupen kanskje kan være. Tom får en ny jump in. Litt drama på Jøyvergen. Tom har igjen, Tom leder 1-0. Må ikke se på resultatene. Vi har skrevet feil. Vi får se. What is wrong? Dyne er her for å redde dagen. Ja, det er 1-0 til Tom Ruin, ikke sant? Ja. Ja. Det er egentlig... Så kan jo du ta over for meg igjen. Hvis Dyne er her. Ja. Har dere stengt ned? Ja, han bare forsvant. Jeg trykket enter to ganger, og det forsvant da. Der. Få se. Nei, det er feil. Ok. Ja. Minor technical difficulties, eller? Jeg tror... Ja. Nei, det er egentlig... Hva er egentlig stillingen? Egentlig er det 1-0 til Tom Ruin. Oh, damn. Comeback for Sjuk. Ja. Så... Det skal være her. Her har vi det. Ja. Sånn. Sånn. 1-0 til Tom Ruin i dette setet. Ja. Da... Og det er en insane close match. Ja. Det er best av... det er best av fem, da. Sjuk får en grab, får se om man får en punish. Grab. Får han Nei, Tom Ruin bare blokker hele offensen til Sjuk right now. Ok, men, der kom det. Ja. 2-0 til Tom Ruin. Jupp. Da... Han er fyren som er liksom i bakgrunnen, så det står Eternal Ganga på. Ja. Ser ut som Adolf. Ja, random. Indian Hitler i bakgrunnen. Wow. Vi får håpe at det ikke faktisk er saken. Nå får vi se. Tournament game for Sjuk. Han må vinne 3 sats på raden for å, ja, for å gå til Grand Finals. Jeg håper han klarer det. Men Tom Ruin, han... altså, når vi spilte på Steam, så perfect er Tom Ruin Sjuk. Men vi får se om Sjuk er on point i dag. Ja. Men Tom Ruins offense er scary. Ja, det er så veldig scary, men nå... Der har vi det. Nå er det tournament point for Sjuk. Hvis han taper den... Tom Ruin, selv om du blokker Tom Ruins angrep, så er det så mye chip damage, så du må på en måte finne en slags... Nikali er beast. Ja, du må finne en måte å... Ja. Ja, å breake pressure hans. Ja. Så, og Tom Ruin er... Han er beast. Han er beast. Både han og Kurt, han er beast. Få se.
Ja, bra moves av Sjuk, men Tom Ruin svarer. Ja, med enda mer offense. Der får en combo. Åh, nei, han whiffer den der. Da har vi V-trigger. Og punish. Tom Ruin går Super Saiyan. Ja, Super Saiyan, God Super Saiyan. Yes. Og nå, men klarer Ken å stå mot en Super Saiyan, God Super Saiyan. Vi får se. Ok, Tom Ruin resorter til V-skills. Og der har vi det. Ja. Tom Ruin mover on til... Ja, det gikk jævlig kjapt. Da har vi det. Tom Ruin advanced til Grand Finals for rematch mot Nei-gutten. Hvordan gikk det? Det gikk...